Det norske MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Siste kamp i klasse C, og før pausen. Fra Frontland Academy, driver MMA ett års tid. Det i vektklasse minus 77, han veide inn på 73,7. Da vil jeg mot Fredrik Sjøli! Fra Hønefoss Fight Gym, holdt på med MMA 6 måneders tid. Han veide inn på 76,7 kilo. Ta i hold imot Daniel Sandland! Hold on.
Kom igjen, fyr på!
Siste runde, Fredrik! Det siste runde, Fredrik! Kamp nummer 7, seier, blått hjørne, Fredrik Sjølie!